Verden av i går. En europeers erindringer. Av Stefan Zweig. Denne selvbiografien utkom etter forfatterens død i 1942 og blir betraktet som høydepunktet i hans livsverk. Boka er historien om vår tids åndelige og politiske krise, sett gjennom en kunstners øyne. Samtidig er det historien om en dikters kamp og vekst. For å lese mer om boken, klikk linken under.